Det å introdusere en sanggruppe, det er vanligvis ikke min jobb. Det gjør folk fra underholdningsavdelingen. Men ledelsen har funnet ut at jeg har helt spesielle forutsetninger for å introdusere Vestlandsfanden. Det kommer av at jeg har et personlig forhold til ham. I mange år delte jeg kontor med Herbjørn Sørbø. Glem det. Nei, det var ikke meningen du skulle komme her, Herbjørn. God kveld, Ole Kristen. Ja, god kveld. Du trenger deg inn, du. Jeg fikk ikke være alene i dette her, eller? Du vet, noen mennesker synes å tro at den største lukka i livet er å være presset gjennom et nålevge. Men hva er et nålevge? Er det hål i midten, eller rammer rundt? Og hva har så nåla med dette å gjøre i det hele? Ikke vet jeg. Men det må være ei utakt til lønn å være hengende og dingle med akslene på den ene siden og ræva på den andre. Da blir ikke skillnaden stor på korke sol eller regn, for en drukna gris lukter like ille som en brenn deil. Herbjørn. Herbjørn. Hjertelig takk, Herbjørn. Det er alltid en glede og en berikelse å få del i din tankeverden. Det vet jeg. Ja, det vet du. Vi snakker om juks og fanteri. Det må være toppen av juks og fanteri. Og for en mossing som Brede Bø og prøver å imitere en sunnfjording.